Hej allesammen, velkommen til første video i kapittel 8 i fysikken. Og vi skal se under kapittel 8, som har med atomkjernen å gjøre. Vi skal lære om kjernereaksjoner og kjedereaksjoner, og hvordan disse kan bruke i fusjon og fusjon for å lage store mengder energi. Så vi starter med Rutherford atommodell, og den sier at atomer består mest av tomrom. Det husker vi. Atomkjerner er små og høytetthet, og atomkjerner er positive. Og elektroner kretser rundt den positive atomkjernen. Men hvordan er atomkjernen bygd opp? Så vi vet atomet, men vi vet ikke så mye om atomkjernen. Det som er, og det er det vi må huske, at forhold mellom energi frigjort fra radioaktive stoffer og energi frigjort i energisprang av elektroner, det vil si når elektroner vandrer til fra et høyt energinivå til et lavere, er ca. 1 million. Så det vil si at energi frigjort fra radioaktive stoffer er mye, mye større enn energi frigjort i energisprang av elektroner. Så energien i en radioaktiv stråling må skyldes en endring i atomkjernen. Også fysikere tidlig visste om radioaktivitet, alfa-stråling og beta-stråling. Alfa-stråling er når kjerner av helium blir sendt ut. Og da vi tenker hvis i alfa-stråling det blir sendt ut kjerner av helium, betyr det at atomkjerner består av heliumkjerner? Og vi hadde også beta-stråling, der det ble sendt ut elektroner. Skulle det bety at dersom atomkjerner sender elektroner, at atomkjerner består av elektroner, så hva består atomkjerner av? Og Rutherford i 1919 observerte at hydrogenkjerner ble sendt ut, samtidig som oksygen oppstod. Da han sendte heliumkjerner inn i nitrogen. Han konkluderte at kanskje hydrogenkjerner er det minste byggesteiner i atomkjernen. Og da ble det tenkt sånn og bevist etterpå at hydrogenkjerner som er det samme som et proton, er en egen partikkel. Hva med heliumkjerner da? Masse til heliumkjerne er fire ganger så stor som masse til et proton, fordi det er cirka fire partikler i kjerne. Mens landing, som vi bruker Q for landing, til heliumkjerne var bare to ganger så stor som landing til et proton. Så det vil si at kjerne må bestå av en annen partikkel uten landing. Og det er det vi kalte for nøytroner. Og dette er resultat av eksperimenter fra Irene Joliot-Curie og James Chadwick. Og i tillegg etter hvert i utvikling av kunnskap om atomkjernen, at de visste etter hvert at samme grunnstoff kan ha ulike masser. Og de kalte disse for isotoper. Det vil si at en atomkjerne har samme antall protoner med ulike antall nøytroner. En annen ting det er også en idé av størrelse til atomer og partikler. Som sagt, her,
størrelse til et atom, ca. et angstrøm, dvs. 10 opphøyd i minus 10 meter. Og en molekyl mellom 10 opphøyd i minus 8 meter til 10 opphøyd i minus 10 meter, avhengig av størrelse til et molekyl. Noen av disse er makromolekyler og kan være inneholde flere hundre tusen atomer og bli veldig store. En utcelle, for eksempel, er en størrelse på 10 opphøyd i minus 5 meter. Og en atomkjerne er mellom 10 opphøyd i minus 14 meter og 10 opphøyd i minus 15 meter. Og et nukleon, som er enten et proton og et nøytron i en atomkjerne, er en størrelse på ca. 10 opphøyd i minus 5 10 meter. Så det vil si 100 000 ganger mindre enn et atom. Så hvis dere vil tenke størrelse til et atom, dere tar et millimeter, ikke sant? Se på størrelse til et millimeter, og dere deler det i 10 millioner ulike deler. Da har dere størrelse til et atom. Så det er litt vanskelig til å fatte det, men de er veldig, veldig små. Så viktig at nå dere kan kunne finne ut nukleontall, protontall, til et grunnstoff eller til en isotope. Og nukleontall, det er summen av antall protoner og antall nøytroner i en atomkjerne. Og antallet nukleoner i kjernen kaller vi nukleontall A. Og A, det er summen av Z pluss N. Z kaller vi for ladningstallet, som er protontallet. Og N for nøytrontallet. Ok? Så nukleontallet er summen av protontallet og nøytrontallet. Og protontallet, det er ladningstallet, fordi vi vet at ladning til en kjerne kommer fra summen av alle ladningene til hver proton. Og vi vet også, dersom det er seks protoner i kjernen, det er seks elektroner for at hele atomet skal være nøytralt. Jeg har skrevet i gullfarge at ladning til kjernen, så Q for meg skal alltid være ladning, og dette er internasjonalt, det er pluss Z ganger E. Og E er elementær ladning. Så det vil si at hvis det er seks protoner, så det vil si at Z er seks, så det blir 6E, så seks positive elementar ladninger. Det skal være veldig viktig å se forskjell mellom isotoper, nuklider og atomkjerne. En atomkjerne X av et grunnstoff med Z protoner og A nukleoner skriver vi som AZX. Så øverst er nukleontallet, og under er det protontallet som er ladningtallet. Der X er symbolet for grunnstoffet. Et nøytralt atom er dessuten Z elektroner rundt kjernen. Så Z protoner, Z elektroner. Et nøytralt atom med alle sine elektroner kaller vi en nuklid, og vi skriver AX. Så veldig viktig her. Atomkjerne og nuklider. Forskjell. Så atomkjerne AZ legger X. Når i den symbol vi får bokstav Z, det vil si at vi snakker om atomkjernen til grunnstoffet. Fordi vi har fremhevet ladningen til atomkjernen. Dersom vi ikke oppgir ladningstallet, og vi bare skriver AX, så snakker vi om nuklider. Så det vil si atomkjerne og elektronene. Ok? Så forskjell mellom disse to, at AZX, når vi skriver AZX, det er bare atomkjerne.
Og når vi skriver AX, det nukleidet, så det vil si atomkjerne og elektronene. Så husk at antall protoner som sett symbol eller bokstav, det antall også elektroner. Og antall partikler i kjerne, det store, det nukleontallet. Og antall nøytroner selvfølgelig skal være A minus Z. Så antall nukleon minus antall protoner. Så vi fortsetter. Isotoper her under, her på venstre side, det to isotoper av helium. Ok? Vi har nuklide 3 helium og nuklide 4 helium. Så det vil si den ene av 3 nukleoner og den andre av 4. Så det vil si den ene har 2 protoner og 1 nøytron, mens den andre har 2 protoner og 2 nøytroner. Og begge har 2 elektroner. Ikke sant? Hvis vi ser for karbon, vi har 3 isotoper. Karbon 12, karbon 13 og karbon 14. Og vi har 6 elektroner også. Her har vi tegnet bare når vi har skrevet 12 og 6, 13 og 6 og 14 og 6, er vi bare interessert i atomkjerne. Ok? Så, hvis vi skal regne antall protoner, partikler og nøytroner for hver av disse isotopene, vi vet at antall protoner er det samme. Det er 6. Fordi det er tallet som er der. Og det er protontallet, eller ladningstallet. Nå vi vet at antall partikler i kjernen skal være 12 her, 13 der og 14 her, fordi det er nukleontallet som er der, der og der. Så for å finne de resterende partiklene som er i kjernen, som er nøytroner, må vi ta differanse mellom nukleontallet og protontallet. Så 12 minus 6 er 6, 13 minus 6 er 7. 14 minus 6 8. Så karbon 14 8 nøytroner og 6 protoner i kjernen. En annen ting å vite er hvordan atommasse blitt definert. Og atommasseenheten, okay, U, så vi snakker for en partikel, eller flere partikler sammen, men når det er U, det er for et nukleon. Så atommassen enheten U er definert til å være nøyaktig en tolvtedeler av massen av nukliden 12C. Og det vil si atomkjernen pluss de 6 elektroner. Og atommassen enheten har en verdi som NU er lik 1,66 ganger 10 opphøyd i minus 27 kilogram. Så masse til nuklide 12C, det er det samme som 12 ganger U, fordi det er 12 partikler i kjernen. Men vi skal se at protoner og nøytroner har ikke samme masse etter hvert. Hvis dere ser en liten begrenset del av periodesystemet for blu PB, og dere ser at det står under 82 som er protontallet, 207,2. Og den er gjennomsnitt av massene av de ulike isotopene som blu grunnstoff består av. Så 207,2 U, som er atommasse til blu, det er en gjennomsnitt, og den kan ikke brukes for å gjøre utregningene når vi skal se energi som blir frigjort i en kjernereaksjon. Vi må egentlig for eksempel snakke om masse til nuklide 208, fem blu 208, og da er en masse som er 207,976652 U. Disse verdiene skal dere få oppgitt
No, deve scalare in enorme. Gli accorciatermi andano tutti.